Ok, så jeg er sulten. Jeg har akkurat kommet hjem fra trening. Jeg skal bruke resten av dagen på å jobbe med YouTube. Og jeg trenger rett og slett fôr. Og jeg er ikke keen på å bruke en halvtime på kjøkkenet. Spesielt ikke i dag. Jeg trenger noe som er enkelt, noe som går fort. Og noe som ikke minst er superdigg. Og det er det vi skal ta og gjøre i dag. Så hjem fra trening stakk jeg innom Kiwin. Det kunne vært Bunnpris, det kunne vært Spar, det kunne vært Joker. Produkter finnes mange plasser. Men jeg kjøpte Prior sitt nye produkt som da heter mikrokylling. Basically, det produktet her er at du popper det inn i mikroen, og på 4 minutter så er det ferdig. Derfor, i dag så tenkte jeg at vi skulle ta og lage en BLT sandwich med kylling og avokado. Så det var ikke akkurat bare mikrokyllingen fra Prior som jeg plukket med meg. Jeg plukket også med meg baconost, tomat, kurkesalat, avokado og selvfølgelig bacon. Og her kjente jeg å bli så sykt digg. Jeg gleder meg så masse til å lage dette til dere. Baconet har jeg allerede hatt i ovnen på 210 grader i cirka 10 minutter. Da krispet den seg opp, og da ble den utrolig, utrolig digg. Salt, pepper, litt annet olivenolje og selvfølgelig brød. Det er alt vi trenger for å lage denne superdigge BLT-sandwichen. Og BLT står for bacon, lettuce, tomato. Du har sikkert vært på en restaurant eller en kafé og fått det her servert eller bestilt det. Så det første jeg gjør, det er å finne fram en panne. Sette den på cirka, ja, 7 cirka. Dette skal fungere som en brødrister. Vi skal da putte brød oppi her, salt, pepper og olivenolje. Og dette skal bli superdigg. Så skal vi ta også og dele opp denne Prior ekstra saftige kyllingfilet med salt og pepper. Ok, jeg gleder meg. Vi deler den i to. Kanskje litt lurt også å lese hva som står på pakken. Det er kurant også at det er 2 stykker da, for da kan jeg lage den i morgen. Og det er jo så lett, og det er jo så enkelt å lage det. Kan jo egentlig bare mer eller mindre bare poppe den her og gjøre det her rett etterpå. Så enkelt det er. Så jeg starter med litt olivenolje i panna. Bare drysser den i her nå. Så har jeg på salt, og så har jeg på pepper, og du er sikker på hvorfor alle dager har du på salt og pepper her. Og det kan jeg virkelig spørre om. Neida, det er for at vi skal ta brødene, og så skal vi ta egentlig og bruke det her som en sånn sugekopp, mer eller mindre. Oljen trekker seg inn i brødet, samtidig gjør også salt og pepperet. Nå har vi på cirka 7, det er med litt enn det soggy brødet akkurat nå, vi skal bare la det være her. Så mens jeg toaster brødet, så skal vi ta mikrokyllingen her nå. Vi skal gå bort til mikroovnen. Den inn her, enkelt og greit. Og så setter vi inn på 3,5 minutter. Det står 4 minutter. Men jeg vil se på hvor langt den har kommet seg etter 3,5 minutter. Så dette er en veldig kraftig mikrobølgeovn. Kanskje vi trenger 1,5 minutter. Vi får se. Så mens kyllingen er i ovnen, mens vi toaster brødet her, så skal vi begynne å skjære opp det vi skal da skjære. Og det er da basically tomat. Skjære her i cirka 4 skiver, det tror jeg blir relativt digg. Jeg kjente å spare, for jeg kjente å bruke det her til etterpå også. Det skal jeg ta og gjøre. Sånn, enkelt og greit, legg dem akkurat med hverandre. Vi skal også, hvis det er Gordon Ramsay, selvfølgelig, men det er sånn som det her også. Salt og pepper på tomaten. Salt gjør også det at det bringer frem smakene i tomaten, og det gjør det virkelig. Det har jeg faktisk testet på og finner det selv også. Og det gjør det. Det er veldig, veldig digg. Nå begynner det å toaste seg. Kjempebra. En liten farge her. Vi skal smøre det med bacon og sette på. Vi skal ha på krispet og sette på. Og så skal vi ta tomat, bacon, kylling og så avokadoen på toppen. Åh, jeg gleder meg så mye. Jesus Christ. Altså, jeg vet ikke med dere altså. Men klarer dere å se på hvor mye kjærlighet jeg har til denne matlagingen, eller? Sett den bare inn, ja. Og så skal vi ta fram salaten her. Skal vi se, blir det her nice, tror du? Blir det her nice? Dette den litt ned, kanskje er den litt større igjen. Nå må vi jo danne dere fine til det, for å få oss mest mulig innspå til Instagram. Nå kjenner jeg veldig mye røyk fram her også. Oi, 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 se her, vil det komme noen små... Ja, det er brent, den er bare veldig bra toast, da. Den er ikke brent, jeg lover ikke. Det er den ikke. Avokado. Veldig mange vet faktisk ikke på hvordan man åpner en avokado. Utrolig nok, det synes jeg faktisk er helt sjukt. Men du gjør, sett den avokadoen her. Forsiktig. Kniven inn. Og så roterer du avokadoen. Sånn, og bam! Enkelt og greit. Sikkert den kniven. Snurre den, og her har du stein. Enkelt og greit. Nå ryker det litt ned fra dem her nå, men det går helt fint. De er veldig, veldig bra toastet, og det digger jeg. Vi legger dem her, sånn. Sett den her på siden. Venter til den
Så vi venter til panna har fått roet seg ned litt og ikke er så veldig varm, for å skru på kaldvannet her, så kommer jeg til å ødelegge panna, og det ønsker jeg ikke. Baconost, kjører på med det. Der ut. Nå er også mikroskillingen ferdig, så derfor skal jeg ta den ut. Nå er jeg veldig, veldig spent. Den ser veldig ferdig ut også. Den gjør det. Jeg skal ta og åpne her. Det å ta den ut på min mikrobølgeovn i hvert fall, det er nok. Så jeg legger mikroskillingen til sides. Opp med den her. Sånn. Crispy salat. Tomato. Smake the B.O.T. boy. Bruk litt kraft der. Den er ikke alt for hard, men jeg ikke skulle gjerne vente en til å være til, ja. Kjern så tynt som alle er klare. There we go. Salt. Pepper på avokaden også. Veldig, veldig viktig. Må få frem smakene. Og bacon også, som jeg hadde i ovnen, skal jeg kjøre mikrobølgeovnen i cirka 10 sekunder. There we go. Så slicer jeg denne mikroskillingen i to nå. Jeg skal ta og bruke begge. Der ser det ikke ut. Og den er fin. Den er veldig, veldig fin. For la den bli litt randre før jeg spiser denne begge på vårt husk. Måte å vise. Bacon også er ferdig. Legg det på toppen her. Smoking hot. Å fy flate. Altså. Jeg er glad i bacon, det skal sies. Jeg er veldig, veldig glad i bacon. Legg ene skiva på. Sånn her. Andre skiva. Sjekk, ja. Dette blir gigantisk. Også avokado på toppen. Der. Smekker den sammen. Presser den ned i øye. Og der, mer eller mindre, har vi vår BLT sandwich. Med kylling fra Trijord og avokado. Hæ? Det er fantastisk, ikke? Nå skulle jeg få satt noen pinner som kan gjøre stukken her. Ok, er du klar? Er du ready? Sjekk igjen her da, hæ? Sjekk igjen der. Og der har vi skjønnheten, en BLT sandwich med kylling og avokado. Veldig, veldig raskt, veldig, veldig enkelt. Jeg tok meg rundt 5, 6, 7, 8 minutter å lage den her. Må selvfølgelig, jeg har kommet til å rydde opp underveis og kommet til å gjort det her mye mer raskere. Og meg selvfølgelig ikke har filmet, men her skal jeg vise dere. Så har jeg gjort det selv, så har jeg kommet til raskere. Tusen takk til Pior som har sponset denne videoen her. Tusen takk for kickstartet denne her matlagingskarrieren min, egentlig mer eller mindre. Ganske mye raskere, relativt raskere i hvert fall. For jeg gleder meg utrolig masse til å begynne å lage matlagingsvideoer til dere. Jeg har masse på lager, dere kommer til å bli med meg på hele eventyret. Det er bare å glede seg. Det er sant til å bli veldig kult. Det er sant til å bli veldig kult. Husk å legge en tommel opp da. Husk å legge en kommentar, og husk å abonnere på kanalen. Ha det.